SV ønsker at ulike mennesker skal ha like muligheter. Det håper vi å få til I lokaldemokratiet også. I kommunestyret så jobber vi med å få til gode vedtak. Det ikke bestandig at det SV-politikk 100% I det vedtaket vi bidrar med, men det rollen vår som lite parti. Og det ønsker vi å fortsette med I den perioden vi går inn til. SV skal bidra til at lokalpolitikken blir fremtidsrettet, blir grundig og blir redelig. Den skal være etterprøvbar, og vi skal tøle å stå til ansvar overfor velgerne våre I forhold til det vi har vært med på vedtatt. Takk. Frøya Arbeiderparti sier I sitt program at alle skal være med. Det skal være godt å bo og leve på hele Frøya. Hele Frøya. Vi skal ha gode offentlige tjenester, og det skal gjelde fra dem som blir født til dem som blir gammel og ønsker å bo på Frøya. Ikke minst så skal vi ta vare på dem som, som nyinnflyttet på Frøya. Vi skal ha en god integreringspolitikk. Vi synes også det veldig viktig å ha en rekrutteringspolitikk, både I forhold til fagfolk og I forhold til andre. Og, men det en bit, men vi synes det like viktig å klare å beholde dem som allerede på Frøya og I systemet. Jeg anbefaler dere selvfølgelig å stemme Frøya Arbeiderparti. Men I årets valg så har jeg også et budskap om at det viktigste at alle går til valgurnene og stemmer. Godt valg. KrF et verdiparti som bygger sin politikk på et kristent verdigrunnlag og en kristendemokratisk ideologi. Verdigrunnlaget har sin forankring I det kristne menneskesynet, nestekjærligheten og forvalteransvaret. Vi arbeider for en samfunnsutvikling som gir trygghet I hverdagen for alle innbyggere, uansett hvor de bor I kommunen, alder, yrke, sosial bakgrunn eller personlige egenskaper og forutsetninger. Og ellers så vil vi også appellere til at folk bruker sin stemmerett og stemmer det man overbevist om det riktige, og vi ønsker alle sammen et godt valg. Frøya Venstre går til valg med et godt program og med gode kandidater. 29 kandidater, en kvinneandel på 41%. Ordførerkandidaten var ordfører I forrige periode. Venstre sosialliberalt, opptatt av frihet, livskvalitet og menneskelig vekst. Men vi også opptatt av ansvar for å finne fellesskapsløsninger som tar vare på all, og som også tar vare på livsgrunnlaget for våre etterkommere. Vi vil levere gode resultat. Venstre sentrumsparti. Uavhengig av særinteresser, så opptatt av de viktige tingene. Demokrati, folkestyre, åpenhet, fordi det grunnleggende samfunnsverdier. Ansvarlig økonomisk politikk, fordi økonomien grunnlaget for alt det vi vil gjøre. Skole og oppvekstmiljø, fordi det former barn og unge, fremtidens mennesker. Kommunesamarbeid. Fordi fremtiden går gjennom samarbeid, ikke isolering. Velferd, fordi det nødvendig for livskvalitet. Kultur, fordi det har med livskvalitet å gjøre. Næring, fordi vi avhengig av verdiskapning. Integrering, fordi det avgjørende for kvaliteten I Frøya-samfunnet fremover. Vi har en helhetlig politikk. Det viktig med god politisk ledelse I Frøya. Frøya fortjener det. Vi lover å gjøre så godt vi kan. Du kan bidra til at Frøya Venstre befester sin posisjon. Bruk stemmeretten, demokratiet, folkestyret viktig. Godt valg. Vi I Frøya Høyre går til valg med et program hvor vi ser at vi glad I hele Frøya. Vi har 20 representanter som veldig bra. Stem på dem. Vi har også et program som vi mener veldig bra. Vi setter individet I sentrum, som sagt. Og
som jeg sa tidligere, vi er opptatt av en god skole, og en god skole er gode lærere som vet og kan å lære fra seg. Men vi må også sette krav til elevene. Vi er også et næringsparti som er opptatt av at Frøya kommune skal være en god aktør mot næringsaktørene som er vill og er på Frøya. Vi har en klar målsetning med dette valget, og det er å få inn 4 representanter i kommunestyret. Og vi har jo 4 år bak oss hvor vi har borgerlig flertall i Frøya kommune. Og en garanti for at vi får en borgerlig ordfører de neste 4 årene er et sterkt Høyre. Godt valg. Folkens, ta vare på lokaldemokratiet. Det er min bønn til dere. Lokaldemokratiet, hvis vi ikke har det, hvis vi skal bli styrt fra sentrale myndigheter, da får vi problem. Det er det mange land som har fått erfart. Ta vare på lokaldemokratiet, folk. Klart, her har vi veldig mange lovpålagte oppgaver som myndighetene, staten, pålegger oss. Men heldigvis, så, som jeg sier, så øremersker de ikke så forferdelig mye. For da er vi ute og kjører med hensyn til lokaldemokratiet. Jeg vil ikke ha så mye øremerska midler. Jeg vil ha dem fri, slik at lokalpolitikerne kan få prioritere sånn som de mener er riktig. For det er dem som sitter nærmest og kjenner hvor skoen trykker igjen. Det er min bønn til dere. Vi er ikke så veldig uenige, vi politikere, hører dere det? Det er målet, er det samme. Det er leia, gullskitleia, klomningsleia, anholmleia. Dem kan vi diskutere hva som er raskest å gå åt sula. Men målet har vi, og det er det samme. Og det er det diskusjonen om hvordan lei vi skal gå, det er det som er politikk. Det har med prioriteringer å gjøre. Det skal vi være oppmerksom på. Jeg har i min ungdomsgrønne dal, skal jeg si, der har jeg en som har høtt rett inn mot oss, og han var rådmann i Frøya kommune. Og vi har også en diskusjon, for det jeg så der begynt, at her i lokalpolitikken så er det bedre, eller vi stemmer jo på personer, vi stemmer jo ikke på partier. Det er jo personene som er viktige. Det er et veldig poeng, det er noe som du må lette meg få snakke. Og da sa jeg det jo at det skulle ikke ha vært i parti i lokalpolitikken. Vet du hva han svarer meg? Han svarer meg det. Det er noe et kaos nå når vi har partier, men hva resten det skulle ha vært hvis vi ikke har hatt dem? Og det så jeg for meg også hvis vi skulle spille fotball på åpen marsk uten midtstrekk, uten sidelinja og uten dødlinje. Det ville ha vært en forferdelig kondisjonsprøve. Men folk, Frøya Senterparti går til valg på slagordet med hjerte for hele Frøya. Godt valg. Vi synes at Fremskrittspartiet har vært tydelig og konstruktiv i den perioden som har gått. Og hvis velgerne på Frøya synes vi i Fremskrittspartiet har vært tydelig og gjort en god jobb, så vet vi hvor du skal pakke urnene den 12. Hva får dere om dere stemmer i Fremskrittspartiet? Får vi en total rasering? Får vi en nedleggelse av hele Frøya kommune? Nei, det tror jeg vi får. Vi har hjertet vårt på Frøya, vi også. Vi får et parti som gjennomfører politikken. Står for politikken. Vi står for det vi lover. Dere vil merke at vi får engasjerte politikere som lytter til innbyggerne. Dere vil se at et parti som satser på en skinnende eldreomsorg gjør jobben for dem som ikke har gjort den. Kjenner til det eldre. Og det trengs dessverre i dag, så avdekkes det en del mangler ved eldreomsorgen på Frøya, og det er ting som vi ikke aksepterer. Bedre skoler, elever og lærere, gjennom satsing, økt kunnskap og trivsel for alle, og vi vil ha et eldreombud som skal ivareta helsetjenestene. Næringsutvikling med fokus på å ivareta det vi har av industri, men vi vil konsentrere oss mye om kompetansearbeidsplasser, altså alternative næringsområder, alternative industrier. For vi er veldig sårbare. På Frøya så er det sånn at vi kan få en sykdom,
Og da to tredjedel av næringslivet rammet. Det kan spre seg til Hitra, og det kan bli litt av en katastrofe for den regionen her. Så alternativ næringsutvikling, det må sette oss i fokus. Bolyst, etablering, integrering, og ikke minst må vi følge opp med barnehageplasser hvis vi skal ha arbeidsfolk. Godt valg!